Hij staat met zijn handen. Oh ja. Wat? Oké, det her ble litt dramatisk start på episoden. Jeg skulle egentlig bare, som jeg sa forrige episode, jeg skulle egentlig bare spille litt grann. Jeg visste ikke at jeg hadde spilt så lenge. Ok. Det var flaks jeg ga meg når jeg gjorde det da. For det her var jo da tydeligvis bare da sekunder før. Så... Ja, jeg skal forklare hvem mannen her er, og hva som har skjedd i mellomtiden. Hvorfor han gråter, det vet jeg ikke, men... Er det mulig? Litt sånn mer inconvenient at... hun måtte dø på do! Jeg må på do! Jeg kan ikke gå på do nå! Herregud, for en dramatisk start. Ja, men... Som jeg sa da innledningsvis, så jeg tror jeg ikke rakk å komme så veldig langt før jeg ble avbrutt her. Som sagt, det var et uventet start på hele episoden. Jeg har jo spilt inn litt off-camera, og det har skjedd masse i løpet av den siste uka som jeg nå må oppdatere på. Fordi, som jeg da sa i forrige episode, så det var bare en ventetid som ventet. Så det var liksom bare å sitte der og vente til Snøhvit gikk bort, fordi jeg fikk ikke gjort noe mer før det skjedde. Så... Vi har malt mye, hun har fått masse mesterverk, så vi har fått pusset opp og bygd ut huset her. Så det har jo blitt helt nytt nå, så det er jo nå ser det sånn ut. Jeg har også skiftet farge på huset, det var jo sånn hvitfarge som sånn er bak der før. Jeg er ikke helt ferdig enda, men... So far i hvert fall, så er det i hvert fall slik her. Og... Så jeg hadde... Oi, der har jeg glemt en ting, ser jeg. Jeg har glemt å ta ut taket her. Men det kan vi fikse med en gang, for det så litt dumt ut. Så jeg bare drar vi den et tak ut sånn. Har den flere jeg glemte på? Jeg tror ikke det. Jeg er ganske sikker på at jeg gikk rundt hele her, når jeg gjorde det sist. Den er tatt. Og den er tatt. Så da er alle tatt her nå. Men i alle fall så har vi da pusset opp hele huset her. Vi har da, fordi når du kom inn her før, så var det inngangsdøra bortover her. Det var da inngangspartiet. Og så var døra sånn cirka her. Og så har vi PC-en og sånn her. Og så kom du da inn hit. Og så var det kjøkkenet her, og så var badet her før. Og soverommet da til Askepott her. Så det jeg da har gjort her nå, er at jeg bare da har laget en lang korridor bortover her, med da et sånn lite kontorhjørne der. Laget et bad her, som dere fikk se der hvor Askepott nesten døde. Vi har da tre soverom, jeg har ikke fått gjort ferdig helt der. Men kjøkkenet her er basically ferdig, mangler bare litt sånn småpint her og der. Litt sånn i kantene her og sånn. Og så har vi da fått pusset opp kjøkkenet her. Så det er det sånn her nå. Så jeg er litt mer fornøyd med hvordan det ser ut her nå. Så har vi da den karen her. Du lurer kanskje på hvem... Millionstørrelse på TV i bakgrunnen. Men i alle fall, du lurer kanskje på hvem det her er. Det som er greia, er at jeg satt og spilte i forrige uke. Og så for det første av alt, å herregud, jeg må fortelle dere verdens verste mareritt som skjedde fredag forrige uke. Fordi torsdag kveld så begynte det med sånne oppdateringer som kom opp på PC-en hele tiden. Og jeg bare sånn, åh, utsett. Jeg drev med YouTube-klipping og redigering og sånt der, så jeg hadde ikke tid til det.
Og så når jeg da skulle legge meg, så tok jeg da også skru av og oppdatere. Ikke noe fancy pantsy med det. Da liksom, jeg trodde kanskje at det bare var en helt vanlig oppdatering. Jeg visste fra før at den var litt stor, for det hadde jeg sett på Twitter. Og så går jeg da og pusser tenner, og så ser jeg at oppdateringen driver på fortsatt, og så tenker jeg, jeg gidder ikke å sitte og vente på den. Og så går jeg da og legger meg. Så jeg gjorde ingenting mer med PC-en, og nå har den trykket på oppdater og skru av. Og så skal jeg da starte PC-en fredag morgen. Og da bruker den halvtime på å skru seg på, for den driver med oppdatering og ferdigstiller den. Og jeg bare sånn, å herregud, den var så stor, det hadde jeg ikke sett på meg. Men så får jeg på PC-en, og bildet mitt dukker opp, og passordet funker og alt sånt der. Og så kommer jeg inn på PC-en, og alt er fabrikkinnstilt, altså tilbakestilt. Hele PC-en var tilbakestilt, og jeg bare sånn, å herregud, jeg håper å klikke på den her oppdateringen, ikke sant? Og så etter hvert da, så skulle jeg da spille inn litt episoder, for jeg fikk endelig leiligheten på meg selv. Og alt av saver er borte. Jeg var helt på gråten. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre, altså jeg var helt sånn der... Det var mitt livs mareritt. Altså det var faktisk viktigere da med savene til Sims. Med tanke på YouTube og at dere ser på og har fått et forhold til dem. Jeg har fått et forhold til ulike LP'en og alt. Og med tanke på alt det jeg ikke er ferdig med å bygge og alt sånt her. Men bilder og sånt, da har jeg sikkerhetsoppgjert, så det er på en måte ikke så farlig. Det var alt var borte, grella, Disney, absolutt alt. Og jeg bare sånn, jeg var helt begroten. Og dere som følger meg på Snapchat, dere fikk jo se snappene her. Og jeg måtte liksom bare sånn, å herregud, ikke... Altså, jeg satt seriøst på gråten. Altså, det var så nærme at jeg bare brøt ut i tårer. Hva drømmer man? Jeg tror ikke han vet hvilken seng han skal sove i, så han er på vei til... Jeg tror han tror at det der er sengen hans, men det er jo sengen til Aspott. Du kan gå og legge deg der. Men i hvert fall da, så får jeg da plutselig tak i noe som kan hese godt, og jeg får da hjelp av han. Og takk og lov så fant vi ut av det. Det som hadde skjedd var at med sannsynlig så har da brukeren min har blitt duplisert, og da den brukeren som jeg da ble logget inn på da, ble da... Altså da var på en måte den da litt sånn fabrikkinnstilt. Ja, jeg la jo da ut en sånn takkemelding på Snapchat og Daniel fiksa krisa og alt sånt her, og det kom 1000 meldinger som dere skal bra, da fiksa det, og han burde få verdens første julegave og alt sånt her. Og så, ja, jeg skal fortelle videre om han her etterpå, det kommer. Så ja, det var jo veldig mange av dere som ble engasjert i det her. Og jeg ble jo veldig engasjert i det, altså jeg var jo som sagt på gråten her. Så den krisen ble jo avverget. Og så får jeg da endelig begynt å spille da, for jeg fikk jo ikke spilt i noen ting, for det tok jo ganske lang tid å få fikse alt det her. Egentlig unødvendig lang tid. Uansett så fikk jeg da spilt inn, eller jeg spilte off camera, sånn at dere skulle slippe å se på å være kjedelig, sitte og vente på at Snøhvit skulle bli eldre, hva for pensjonist. Sånn at vi da kunne prøve å finne en ekte mann. Og da, i forrige episode, så dere at vi ble kjent med Daniel Eide, som da var en singlesim. Første singlesimmen vi har funnet. Yes! Første fyren! Som er single. Og så viser det seg at Daniel er en uførtete sim. Så jeg fikk den flørten opp i været. Og jeg tenkte bare, å herregud. Det tok utrolig lang tid. Vet du hvor vanskelig det er å flørte med en uførtete sim som ikke blir flørtete whatsoever. Han var jo sint hele tiden, han var anspent hele tiden, og det var skikkelig vanskelig. Jeg brukte mange timer på å få en sånn UK-verdi. Og sånn at, ja, hun har utskrevet masse bøker opp i resten. Og brukte masse tid på det. Og så glemte jeg lagret.
Og det tror jeg kanskje jeg skulle gjøre noe mer, bare sånn når vi snakker om det her. Og så plutselig kommer beskjeden. Det Sims 4 har sluttet å virke. Og jeg tenker bare, er det mulig? Så jeg fant ut at, vet du, jeg gidder ikke en gang til. Og jeg ble sånn, my god, jeg skjønner hvorfor du er anspent. Fordi det er jeg nå. Altså, jeg er sikker på at jeg fikk grå hår av det, og ja. Så da fant jeg ut at, vet du hva, jeg tar og lager en ektemann til hun her, og han har nå flyttet inn. Fordi i den byen her, det er ikke ett eneste levende sted. Så jeg bare sånn, oh my god, jeg gidder ikke. Jeg gidder ikke, jeg flytter den bare inn. De skal bli kjent. Altså, what's up, Apple? Så da har dere fått en oppdatering på hva som har skjedd der. Jeg tror ikke det har skjedd noe mer crazy greier innenfor det her. Den her skal tas og slette, fordi den har bare stått på i bakgrunnen her, sånn at jeg har hatt litt å høre på mens vi har ventet. Så ja, da kan egentlig han ikke stå opp nå, og hun er lei seg på grunn av mammaen sin, det skjønner jeg veldig godt. Det er lov å være lei seg på grunn av det. Kan vi ta og legge utstyrsliste, styrke forbindelsen til den fysiske verden. Snøhvit begynner å miste forbindelsen med denne verden. Snart kommer omvendelsen til å slippes fri, og da kommer hun ikke lenger til å vandre rundt og hjemsøke sønnen. Askepott kan be det om vennlig omvendelse og la henne bli litt lenger, men miste forbindelsen, hun døde jo nettopp. What? Ok. Men i alle fall, Jon og Askepott er blitt veldig gode venner. Vi mangler egentlig bare flørt litt, og det tror jeg kanskje kan bli litt vanskelig nå, med tanke på at begge to er triste. Så det jeg tror vi gjør, er at vi jukser bittelitt og går inn til lys og dem, og så finner vi romantiske omgivelser, tar vi da den her. Og så skrur vi på den. Følte, aktiver følelsesaura. Connected. Åh, nei, den trumfer kanskje over den romantiske følelsen. En. Åh, så fyrende. 2 dager med tristhet. Der er han flørte på. Vi kan prøve å flørte en dyster kompliment. Hei. Du er søt. Altså, det går ikke. Men kan vi prøve å flytte litt med henne vi, da? Sexy passering. Hun høres jo helt ut som hun har for gråt i tillegg. Kyss på henne. Trøst til dødsfall. Ja, der ble han flau. Thank you so much. Kan vi prøve å få av til å være flau? Åh, det ble jævlig. Gi kompliment om antrekk. Vi må bare prøve å bli et annet humør her. Bli kjent med. Det blir litt. Kan du slutte å være så trist? Girl, you are killing me right now. One eternity later. Can you stop, please? Herregud, dette kommer til å bli 2 lange dager, altså, hvis du skal gå og være trist, altså. Fikk ferdigheter i matlaging. Med de nye ferdighetene i matlaging kan du lage gode, enkle, klassiske måltider. Jo høyere ferdighetsnivå, desto flere oppskrifter låses opp. Jon ble nettopp god venn med Askepott, spør om favorittforfatter, og det burde være Askepott, på grunn av at Askepott er en forfatter. Hvis hun ikke slutter å være tilsen han, så kommer det til å jukse humøret hennes her, altså. Altså, jeg tror jeg gjør det, jeg gidder ikke det her. Okay, så det da skriver vi inn i kodefeltet da, det er sims.and_b_e_b_flirty. Der, vet du. Hva kommer fra nå? Essens av romantikk. Takk til kuplanten for estrakte av så mange herlige følelser som vi kan innta senere. Supert. Da er det bare sjang sjang. Flørt, flørt, flørt.
Da spratt jeg egentlig ganske høyt opp på dekket. Spør om bare bare venner. Nei. Romantikk, omfang. Jeg prøvde å gjøre det med Daniel. Han hata det. Han bare sånn, flirt. Ikke stikk. Don't go! Ok, da flytter vi den her etter. Kompan, jeg skal bare fjerne den her. Det var, jeg satte for lenge siden, om at hun ville bli kjæreste med Daniel. Ordnings med Jon, det kan vi få til. Kan vi gjøre det nå? Nei, jeg tror det kanskje er for tydelig. Be om å få skyne med Daniel, det tror jeg vi skal droppe. Herregud, jeg har spratt skikkelig høyt opp. Altså, det var skikkelig vanskelig å flørte med Daniel. Altså, det var ikke mulig. På grunn av at han var en uflørtet sim, eller han er ikke død, så han er jo det fortsatt. Men det gikk bare ikke. Altså, jeg brukte sånn... Hvis jeg sier at jeg brukte 5 timer på å få sånn, cirka der hvor jeg er nå med Jon, så er jeg nok ikke langt unna. Hei, jeg hørte at du hadde blitt venn med Aske på Disney. Hun er ganske kul. Det her er litt creepy at du ringer etter at du er død. Skal vi se, kan vi ha ordnings med han nå? En venn er død av å sørge over en venn. Det er viktig å sørge og huske de gode øyeblikkene man hadde med Sims som har forlatt oss. Hvorfor gjør du det her mot deg selv? Kan du legge den der utstyrslista di? Stopp! One eternity later. Hvem er som ringer deg nå? Ja, greit, vi har skjønt det nå. De er venner. Kan du gå på do? Og så du kan sikkert prøve å skrive en trist bok, fordi hun er så trist akkurat nå, på grunn av at hun måtte gå og sørge for mora si. Skriv sjangerbok, trist bok. Og vi skal kalle boka Hvorfor gjør jeg dette mot meg selv? Dette er en trist bok, fordi jeg måtte sørge over min venn. Min avdøde venn. Han vil være morsom med Spot, det kan vi få til. Det var morsom. Fortell vits om aper. Hvis kallinger Paolo Rocca. Jeg har hørt at det burde til denne Jon Hansen, han er ganske kul. Hva mer vil vi? Kysse Askepott. Jeg tror ikke vi skal begynne å kysse henne nå, fordi hun er supertrist. Det er 2 dager. Herregud. Nei, men vet du hva, folkens? Jeg tror at vi bare skal prøve å la Askepott komme over sorgen over moren sin. Og så... Det skjedde ikke så veldig mye i denne episoden her. Nå ble egentlig mye av episoden borte fordi jeg måtte oppdatere mer på hva som har skjedd. Men det er på en måte ikke så veldig mye å få gjort nå som hun går rundt og surger og er lei seg, så hun kommer til å stå og grine og alt som er. Det er egentlig litt sånn småirriterende. Så jeg tror bare at jeg spiller litt mer off camera, sånn at jeg da får bort den muligheten, sånn at vi da blir ferdig med det her. Kan du gå og gi ut de her bøkene dine? Selv til forlag. Oi, det er mange bøker vi ikke har fått. Altså, hun har bare sett til å skrive i hele veien her. Nei. Vi skal ikke gjøre det. Spann. Men da vil jeg takke meg, og så ses vi senere. Ha det bra!